Røys ramme. Tur i gammelt kulturlandskap. Røys betyr steindynge. Åsmoren ble dannet her for 10.400 år siden. Den gode sandjorda ga for 5.000 år siden grunnlag for Frogns tidligste bosetning og jordbruk. Du starter turen fra parkeringsplassen på Røys. Etter 100 meter passerer du en gravrøys, så Breiveiløkka, hvor eneboeren Johan Breivei bodde på sin lille husmannsplass. Det er flere isskuringer i fjellet før du kommer til husmannsplassen Solbergsand. Turen går nå forbi et stort gravfelt som er skiltet med informasjonstavler av Frogn historielag. Solbergstrandveien krysses, og du passerer Breihella, tidligere godt skogsfuglterreng. Området du går i er rik på blåbær, villbringbær og sopp. Sesongen starter i juli-august og slutter sent på høsten. Gå litt utenfor de merkede stiene for å høste av godene. Du passerer den gamle eksersjeplassen Sandmoen og kommer til Damstua. Området her er beskrevet i Sigrid Undsets romanserie Olav Audunsson, hvor hun omtaler Solbergelva som Aurebekken. Gården som sokner til elva på vestbysiden heter Ørebekk. Undset bodde store deler av barndommen i Hvitsten og på Solgry i Drøbak. Ved Solbergelva lå det sagbruk, møller, korntørke og en isdam. Isdammen ble bygget av Hans Henry Parr i 1884. Firmaet hadde det klingende navn Solbergelvens isanlegg. Administrasjonsbygget var hønsehuset på Saga gård. Isen ble skåret i blokker og lagret i ishus i påvente av frakt til fjerne strøk. Datidens kjølteknikk for mat og drikke var is. Isdammen på Solbergstrand produserte kvalitetsis og leverte helt klar is. Familien Parr hadde enerett på leveranse til det britiske regjeringskvartalet i Whitehall og til Buckingham Palace. Dronning Victoria drakk bare denne isen i sine bjoltere. Kvalitetskontrollen bestod i at man skulle kunne lese forsiden av The Times gjennom 40 cm tykke isblokker. Grunnmuren etter ishuset står der fortsatt. Det samme gjør festene etter isrenna som fraktet isen fra ishuset og ned til Solbergstrand. Her lå seilskipene klart til å frakte isen til kontinentet, ja, til og med så langt som til Afrika og Indokina. Isdammen strakte seg fra Sagstua og 1 kilometer nordover. En gravhaug ved Vapru stakk opp av rennen etter oppdemmingen. Den fikk navnet Sankt Helena, øya hvor Napoleon satt fengslet. I 1902 brast stemningen, som nå var eiet av Aksel Wiborg. Flommen som fulgte, tok med seg alt av sagbruk, møller, korntørker nedover langs elveleiet. Det fortelles at det lå så mye trelast i Oslofjorden at all skipstrafikk måtte gå inn til land på vestsiden av fjorden. Etter å ha krysset Solbergelva, en viktig gytebekk for sjørett, er du i Vestby kommune. Du nærmer deg nå Rammegård, som har egen kafé og økologisk butikk. Kunsthotellet og Edvard Munchs restaurerte atelier på nedre ramme åpnes for publikum i 2018. For å gjøre turen enklere og mer innholdsrik anbefaler vi deg å kjøpe turkartet og turboka vår. Overskuddet av salget går uavkort til rydding, merking og skilting av stier og skiløyper i Frogn. Støtt oss gjerne ved å tegne medlemskap i Frognmarkas venner. Du finner oss på www.frognmarka.no.